en bil. Se en bil. Sier Ole. Ole. Se en bil. En hva? Ja, riktig. En bil. Ja, det er riktig. Ole. Se en fin bil. Ole sier... Hva er det? Sier... Nei, det begynner med... Liker... Flott! En fin bil. Altså nesten... Hva er det du driver med? Vent. Du må åpne. Jeg lukker opp nesten. Ja. Ok. Ja, vær så god. Ok. Ligger bare. Et pål, bål, Lisa. Hvor Lisa da? Jeg ser ikke Lisa da. Se. Ok, hvordan er det? Takk, klare den. Jeg vet hva det da er. Ja, et. Det var det. Ok. Bål. Ok. Sier Lisa, Lisa, sier. Nei. Du må pose når du leser. Du kan ikke bare fort. Ta. Hva ser ta? Lese nå, ja. Se. Et. Hva er første O? Jeg sa det. Nei, jeg hører ikke. O, du må alltid. Den. Lise. Ja. Se. Ta. Er det ta? E. Et. Ok. Bål. Lise ser et bål. Nei, ikke, hva er det? Med F. Hva står det? Det er ikke F. Ja, det er F. Det er deg, eller? Du har lest det. Du har også sett. Nei, jeg sa... Ok, greit. Lese det. Lise ser... Ok. Ta... Er det ta? Det er ikke te, da. Det er E. Et. Ok. Fint. Fint. Ok. Bål. Ok, siste. Lise. Siste. Like. Ok. Det er E. Et. Ok. Fint. Ok. Bål. Ok, siste. Se. Et. Ok. Lus. Ok. Hva? Hvordan uttaler det? Lus. Nei, lys. Lys. Ok. Sier Ole. Ok. Ole sier... Hva? Hvor er det? Sier. Er det sier det? Eller? Sier. Ok. Er? Lys. Flott. Se et lys, sier Ole. Flott. Se. Nei, Ole, ikke se. Se. Du har lese det. Nei, jeg kom. Ok, greit. Vær så god. Se. Ta. Et lys, sier Ole. Ok. Ole ser et fint i ø. Nei. Et hva da? Med e. Fyr. Wait, klar for yourself. Klar for yourself. Good boy.